Kenneth Skarve heter jag. Kenneth Skarve. Du är Teteman. Teteman, ja. Vad är det vi ser på här då? Det är lagerhallen. De blir ju brukt allt ifrån båtlagring till ja, folk brukar det som verkstad. Ja. Denne mindre hallen? Ja. Hvor mange kvadrat blir det her da? Jeg lurer på om den på 50. Det er 80 halver, så vi kan jo med trygghet si at hvis du har lyst på halv, så ja, blir det halv tilgjengelig. Så er det halv tilgjengelig, ja. Det er ikke noe tvil. Dette er jo en som vi bruker til... Så dette er jo en stor en. Så her kan du jo egentlig få det sånn som du vil, med... Ja, med sanin der du måtte ønske, og... Ja. Altså, de som på enden har jo mulighet til å få inn vinduet. Hvis du tidlig ute, så kan du sikkert få sånn oljeutskiller og diverse i gulvet. Ja, så du kan stå her og mekke på bil hvis du vil. Hvis noen som er interessert, hva du vil anbefale de å gjøre? Hvem de skal ta kontakt med, hvor de finner mer informasjon? De må kontakte Steffen Strømme.